Hei jo, har jeg fått rota meg innpå igjen, vet du. Det var noen som ville at jeg skulle dele med en venn, men jeg vet ikke hvordan jeg gjør det, så jeg orker ikke å sette meg inn i det. Jeg får heller dele det etterpå. Hvis det er noen av dere som er der ute, som er medlem på Romerne, er det 12.8? Ja, du skjønner hva jeg mener. Så er det fint om du tar og deler dette over på den siden der, for det var det jeg skulle, men du vet at jeg kommer ikke på det. Men uansett, her er jeg, og her er det formiddag. Og jeg ser at flere av dere kommer tikkende innpå. Koselig at dere er her. Jeg tror vi holder oss til klokka 11, ja, for det er liksom litt lettere. Da får jeg liksom gjort litt greier, og jeg tror ikke vi endrer på klokkeslettet. Snakker om å endre klokkeslettet. Du er kanskje klar over at til helga så er det på tide å hva kaller det for noe? Jeg stiller klokka igjen, da. Og vi stiller jo alltid imot sommeren, så det betyr at da skal du stille en time tilbake, men dette vet du vel sikkert. Merkelig opplegg. Men visstnok så koster det for mye, da. La det være. Jeg vet ikke helt hvorfor vi driver og stiller noen klokka fram og tilbake. Det er vel alltid et spørsmål om det. Om de noen gang kommer til å slutte med det, det er ikke godt å si. Men uansett, det er sin... Jeg vet ikke hvorfor jeg begynte å snakke om klokka, men i hvert fall, uansett. Klokka mi har passert 11. Jeg holder meg til dette klokkeslettet her. Og så holder jeg meg til disse onsdagene, og så ser vi hvordan det tar vei. Og jeg småprater litt mens jeg venter på at du skal komme på. Hvis du, det er mulig du hører at jeg er litt hes. Og det er rett og slett fordi at jeg har vært på reise, og jeg har overanstrengt stemmen min, og nå tenker vel du at jeg har drivet skrike og herja i møte. Nei, det er liksom litt sånn når man sitter litt i trekk, og folk er litt ut og inn, så er det kanskje litt, man må kanskje bruke stemmen litt ekstra, fordi at det er ja, diverse. Så er det sånn at plutselig så sier stemmen, nei, nå vil jeg ha hvile. Og så var jeg på Kanal 10 på mandag kveld, og da kjente jeg at nå hadde stemmen lyst til å hvile. Men jeg hørte ikke på den, og dermed så har jeg vært nødt til å være tyst, faktisk. Jeg har snakket veldig lite det siste. Men uansett, stemmen funker. Jeg er bare litt hes. Og det skal gå bra, vi skal klare det denne runden her. Men det er kjempekoselig at du henger på. Kjempekoselig. I dag har jeg lyst til å snakke om bryllup. Bryllup i Kana, faktisk. Og jeg graver jo som rene mulvarpen og elsker å finne kunnskap og informasjon som jeg ikke har fra før. Jeg er en evig nysgjerrig person som elsker å finne informasjon fra de som virkelig har greie på. Så jeg studerer jo litt her og litt der, og jeg, ja, i det hele tatt. Uten at jeg føler at jeg blir så mye smartere av det, men jeg synes jeg ser liksom litt mer da. Så jeg tenkte jeg skulle få snakke om dette med bryllup i Kana, og det finnes jo da i, det er bare Johannes Evangelium som skriver om det. Og folk er jo liksom, og det er jo da Jesus gjorde vann til vin. Og bryllup i Kana, og så har jeg tenkt å finne, hvor er Kana? Faktisk, så de ledde strides, hvor Kana er, de har en 2-3 forslag om hvor Kana er, eller var da. Det er jo egentlig et sted som Jesus besøkte ganske ofte. Og jeg tror til og med den siste disiplen Nathanael, jeg tror han var fra Kana. Og dette bryllupet, det første stedet som Jesus på en måte virkelig åpenbarer sin tjeneste, er da i Kana. De sier at det er vel en 14 kilometer unna Nazaret. Men det ligger i hvert fall et eller annet sted langs Genesaretsjøen eller Galilea. Så helt hvor det er en, det er som sier de ledde strides, noen sier her er det og noen sier her er det, og det er til og med turer dit og sånn. Men jeg regner med det at det meste, vi finner nok ut av det til slutt hvis det er noe, hvis det er informasjon vi trenger å vite. Men for Jesus var Kana tydeligvis et spesielt sted, for han var stadig innom der, og det står i Bibelen også, og flere besøk hvor han var der. Og det var et veldig lite sted. Ikke noe sånn svært, han valgte ikke det største, flotteste, fineste plassen å utbasunere sitt første mirakel, eller de andre tingene han gjorde. Han var så artig at han, veldig mye av de tingene han skjedde, det skjedde liksom ikke på en måte så veldig
svært og offentlig, at det på en måte skulle utbasuneres ut fra tempelet i Jerusalem, liksom. Men uansett da, så det står om i Johannes evangelium i kapittel 2, og fra vers 1 til 11, 12, 13 eller sånt nå, så står det vel i hvert fall om akkurat det her. Og dette sitt første tegn gjorde Jesus, det er jo en ting. Noen har drivet og lest bøker om at, eller de har hørt, eller de har liksom, de påstår at de har hørt at Jesus gjorde tegn under og mirakler da han var barn. Og det er jo, det synes jeg er sånn nusselig historie, hvordan Jesus lekte med leire og formet fugler og blåste liv i dem og liksom opp i lufta og alt dette her. Hvordan, noen påstår også at Jesus helbreda noen nabounger og noen greier. Den informasjonen finner ikke vi i vår bibel. Ergo så er det informasjon som jeg ikke tar alvorlig. Og dessuten så står det når det gjelder bryllup i Kana, så står det at dette er sitt første tegn, gjorde han. Så, unnskyld, da holder jeg meg til det, at det var første tegnet han gjorde. Jeg tenker den informasjonen som er utenfor, den er interessant, men når det ikke kan backes opp av noe annet i Bibelen, så anser jeg det ikke som så relevant. Da. Uansett, dette bryllupet i Kana i Galilea, det var jo et stort bryllup, og det er ganske mye her sånn, så for deg som er litt spesielt interessert, så tenkte jeg skulle bare gå litt dypere enn jeg pleier å gjøre. Så på den tredje dagen, og hva er den tredje dagen? Jo, altså ukedagene til, i det jødiske samfunnet, det startet faktisk på en søndag. Så den tredje dagen er en tirsdag. Og det er ikke så uvanlig at de har bryllupene sine på tirsdag. De hadde det hele tiden. I begynnelsen så hadde de bursdagene sine, nei, bryllup. De feiret bryllup på tirsdag. Og så varte det en uke. Og, eller, det varte liksom ut uka da. Og visst nok, ifølge det jeg har lest da, så gjorde det fortsatt at de har bryllupene sine på tirsdager. En annen grunn til at de gjør det, er det at de på en måte refererer til skapelsen. Og i skapelsen så var det så da, så på den tredje dagen, så sier Gud dobbelt opp at det var godt. Og da tenker de på en måte det at det er en dobbelt velsignelse, og at det også representerer da en god begynnelse, en god start. Og så har vi deg som er ekstra bibelsprengt, og du vet jo at det på den tredje dagen, det var da Jesus sto opp, og det er ikke noe jeg tenkte å ta taken på her, men det er noe med den tredje dagen. Men i hvert fall den tredje dagen, altså tirsdag, i forhold til dette med bryllup. Så på den tredje dagen, så er Jesus der, og, det er, og de feirer bryllup. Og jeg har jo herlig, jeg har mye gode mennesker rundt meg som også leser Bibel, og som leser nøye, og leser på en måte hva står det egentlig. Og det synes jeg er litt sånn spennende å se, hva står det egentlig? Og vi skal ta en liten titt på akkurat det. Men det jeg skal fortelle først, er det at det finnes altså, hvis jeg, her skjer det ting, vet du. Det finnes altså, jeg elsker å finne kilder til informasjon, og jeg har jo finnet noen flere kilder til informasjon, så jeg leser med store øyne. Og liker også å sjekke informasjonen da, men i hvert fall bryllupstradisjonene, nå vet jeg ikke om det er sånn nå, men vi snakker om da når dette ble skrivet på Jesu tid, så var det sånn at et år i forveien så foregikk det da en forlovelse eller en trolovelse, hvor det da ble inngått en kontrakt mellom de som skulle gifte seg, altså disse som forlovet seg. Det var en ganske omfattende kontrakt med vittner til stede, som også ble, den ble også da stadfestet med vin. Og i denne kontrakten så var det en del fra de to forskjellige partene, som denne ektepakten og kontrakten da inneholdt. Og det var ganske mange forskjellige som var med i dette her. Og så gikk det da et år, og egentlig så var det da, de var ansett som gift, men de bodde ikke sammen, eller hadde ikke, de var ikke intime da, for å si det, bruke det ordet, før bryllupet var i boks.
Så, men kontrakten den gjaldt jo. Så i et bryllup da, som vi leser om her, så var det sånn at gjennom disse dagene, disse bryllupsdagene, så ble det feiret flere dager, og det ble feiret da med vin, og det ble jo, og de vannet gjerne ut vinen, fordi at det var, i hvert fall det er det, den informasjonen jeg har finnet, er at de vannet den gjerne litt ut, fordi at de ønsket ikke at folk, at det skulle ikke være et fyllekalas, altså de anså det som en skam med fyll, men de hadde jo da vin, og så, så kan du si i forhold til det at gjennom disse dagene da, så ble det så ble da kontraktpunktene de ble jo da mer konkrete og mer viktige, og så var det da forskjellige typer velsignelsesskåler som måtte gjennomføres gjennom disse dagene. En serie med forskjellige velsignelsesbeger da, hvor de skåla og velsignet. Og det var viktig at alle disse skålene, disse velsignelsene gjennom dagene ble gjennomført. Fordi det representerte da egentlig hele det å kunne sluttføre kontrakta og fullføre ekteskapspakten da. Så det som var at de hadde jo da utbrakt flere av disse velsignelsesskålene. Og så når det, skal vi se, jeg må se. Om jeg har gjort noe, om jeg skriver noe på dette her. Altså da, men det som var at hvis vinen skulle da ta slutt, så ville jo da denne her, da kunne ikke bryllupsseremonien fullføres. Ikke sant? Det kunne ikke på en måte, da måtte de avbryte, og da ble faktisk, da kunne faktisk det ende med at hele den opprinnelige forlovelseskontrakten ble avlyst. Så det måtte, alt måtte fullføres 100%, og det er klart det at det var mer her enn at de ikke hadde noe godt å drikke til maten. Det var jo mer det at altså denne vinen den har dype, åndelige og viktige pakts betydninger da. Så det er klart det at når du kommer da godt ut i bryllupet, og det ikke er mer vin igjen til å utføre disse velsignelsene og disse skålene som er nødvendige for å fullføre hele bryllupsseremonien, så er det jo krise. Det er ikke bare at folk kommer til å tørste her, det er ikke bare fordi at det også selvfølgelig var en grusom skam, men hele bryllupet kunne bli annullert, så det var ganske voldsomme greier. Og dermed så kom jo da mammaen til Jesus, så kom jo da til ham, og så forteller han, hun bare forteller problemet, men hun forteller ikke hvordan han skal løse det. Hun sier ikke liksom, Jesus, nå må du gå og gjøre sånn og sånn. Hun gir ham problemstillingen. Og så venter han ikke på en måte, vi har så lett for å fortelle Jesus hvordan han skal gjøre ting. Og så snur han seg rundt, og så sier han jo bare til tjenerne det at, vet du hva, det han sier dere, gjør det. Og her har vi liksom, litt sånn bakteppet for den situasjonen vi er i. Også som jeg nevnte på så vidt i sted, så har jeg jo gode venner rundt meg som graver i Bibel og som leser hva det er som står. Og i dette tilfellet så er det jo da en som kommer og sier at når ble vannet til vin? Og det, vet du, det setter jo i gang noen prosesser hos meg. Og det, veldig mange av dere har jo sikkert tenkt over dette her er grundig å vite. Men det står jo faktisk ganske tydelig når det ble til vin. Men jeg måtte jo da inn og lese, hva står det egentlig? Og i denne prosessen, du hadde altså 6 renselseskar. Og disse renselseskara, de var jo da laget av et eget materiale. Og det har blitt mye preking rundt akkurat det her, så skal dere ta. Og Jesus han sier at det skal fylles opp til randen. Helt stappafullt. Så et stappafullt renselseskar, det var rundt omkring 100 liter. Ja, rundt omkring 100 liter er det de sier. Med vann, og det vannet det var jo til alt av renselses, fordi de hadde mye som de måtte, skulle vaske før og etter og under og diverse ting, og de hadde, dette var jo noe som var viktig i deres kultur, og når det skulle være så mange gjester også, som det var i et sånt bryllup, så du klarte at da måtte du ha den type mengde med vann. Så hvis du fylte opp alle disse karene med vann, så ville det tilsvare da 600 liter, ifølge de notatene jeg har. Det varierer litt forskjellig, men i hvert fall det er det som ser ut til å være en gjenganger. Så Jesus han sier at til tjenerne at de skal fylle opp
disse karene. Og det artige er jo det at alt dette her er det jo bare tjenerne som ser. Det er jo ikke noen andre som ser det som egentlig skjer her, Maria og disiplene. Men det er ingen andre, på en måte, det er ikke hovedpersonene i historien. Det er ikke si, kjøkemesteren, som vi ville sagt kaller toastmaster. Det er ikke noen på en måte av bryllupets gjester som egentlig ser det som nå foregår. Og det er litt sånn, det er litt spesielt også akkurat det. Det foregår liksom bak kulissene, så foregår det. Og Jesus han sier da, fyll opp. Det er jo ikke egentlig noe vanskelig. Hent vann, fyll opp kara. Og så sier han, og så står det da at han velsigner. Velsigner og nå husker jeg ikke eksakt hvilket ord som blir brukt, men det er jo samme av det. Gå inn og les selv. Johannes evangelium kapittel 2, og da ifra vers 1 til 13, tror jeg det er. Så han velsigner da, og så sier han det at skjenk, altså gi det til kjøkkenmesteren. Så da er det vann, er det ikke det? Og så helles det da opp til kjøkkenmesteren, altså toastmasteren. Og så står det at i det han drikker det, eller i det han smaker på det, da har det blitt til vin. Og min påstand er det at et mirakel, det blir først synlig i mottageren. Det trenger ikke være synlig i utgangspunktet, men det er hos mottageren miraklet trengs å være synlig. Og det er liksom så spennende å tenke på egentlig hvordan det at i det vi handler på det Jesus sier, i det prosessene settes i gang, i det, og jeg, for å være ærlig, jeg har jo snakket om det før, jeg har prekt om det også, liksom bare wow, en sånn Gud som bare, 600 liter vin liksom, oi, det er jo fantastisk. Men var det egentlig 600 liter vin, eller var det akkurat det som folk trengte der hvor, i det de tok det imot, at det ble nok til det som det var behov for? Det var ikke renseskara som var full av vin, var det det? Jeg er litt usikker på om det var det. For det er ikke det det står. Og vi må være litt opptatt av hva er det egentlig det står. Så skal vi se, jeg må bare sjekke, jeg har bare gjort med et par notater, bare for å være sikker på at ikke jeg sier noe feil. Men det er veldig sånn, tenk på det at hvis ikke, altså hvor opptatt Jesus er av at folk på et lite sted skal ha det bra da. Han er ikke opptatt av å briljere og imponere alt og alle. Han gjør dette første miraklet, det gjør han da på et lite sted som heter Kana. Det er bare tjenerne og noen få av disiplene og Maria, mammaen hans, som ser hva som skjer. Kjøkkenmesteren eller toastmasteren, han sto ikke og så hva som skjedde. Han hadde ingen anelse hva som hadde foregått der bak kulissene. Og hvor ofte er det ikke at Jesus gjør mirakler som ikke vi får med oss? Vi bare har resultat av det. Det er mange ganger vi ber, for eksempel, kanskje vi ber om beskyttelse, vi ber om velsignelse, vi ber om masse forskjellige, og så drar vi på reise eller hva som helst, så tenker vi, ja, men dette gikk jo fint, og dette var jo bra, og ingenting skjedde. Hvor mange ulykker er det egentlig som har blitt stoppet? Hvor mye er det egentlig som på en måte har skjedd i det usynlige? Hvor mange mirakler har skjedd, at det kanskje på avstand, at det har blitt stoppet en bil som egentlig var med en eller annen fyllekjører som egentlig hadde tenkt, altså det er mye sånne ting som skjer uten at vi ser bare resultatet vi. Jeg tenker alle disse gjestene, de satt og der tenkte, oi, wow, det er jo skikkelig god vin og greier, det er jo fantastisk, og kjøkkenmesteren han var mer opptatt at vinen var kjempegod. Alt Jesus gjør, det smaker godt. Men alt Jesus gjør er bedre enn originalen. Og Jesus, det Jesus gjør er ikke utvannet på noe som helst vis. Men, og det første, det er bra, men det som kommer etterpå, det er alltid enda bedre. Og det ligger veldig mye forskjellige altså, profetiske greier i det her. Og, men det er litt morsomt bare å ta en liten titt inn i dette bryllupet. Og se, hva var det egentlig som skjedde? Hva var det egentlig som skjedde? Det var mer enn at han gjorde vann til vin. Det var mer enn det. Det var mer enn. Det var hele bryllupsseremonien ble fullført. Dette var på den tredje dagen at Jesus kommer dit. Og han ser til at alt er i orden. Vi har en del
hvis man slår opp og graver litt i forhold til ting som har skjedd på den tredje dag. Tredje dag var det dobbelt velsignelse. Det er så mye spennende ting som på en måte hvis man bedriver og graver litt rundt i overflata. Og så bruker folk dette her bare som en sånn her, ja, nei, men da kan jeg drikke vin, og jeg kan liksom helle på fordi at Jesus lagde 600 liter vin, og så bruker man det som en eller annen merkelig unnskyldning for å ha fyllekalas, liksom. Eller for å drikke vin, eller hva som helst. Og så, men det er veldig rart egentlig når man er ute iblant folk, da. Så de fleste ikke-troende, de kjenner til det der miraklet der. Ja, Jesus gjorde vann til vin, men de vet jo ikke så mye om bakgrunnen, da. Vet vi så veldig mye om bakgrunnen? Trenger vi egentlig forklare den? Vi vet at det har skjedd et mirakel i bakgrunnen her, det vet vi. Men konsekvensene av det, det er ikke alltid vi vet. Men vi får lov å smake resultatet av det i etterkant. Og det finnes mange sånne doble bilder her, og mange, mye som har dobbeltbånd, men de som er liksom litt ekstra glad i å lese, ekstra glad i å grave, ekstra glad i det. Jeg skal gi deg et lite tips på hvor jeg har funnet, jeg har jo da lest litt rundt forbi rundt ellers, men jeg skal gi deg et lite tips, eller kanskje et ganske stort tips. Jeg ble selv tipset om at det finnes en oversettelse, en svensk oversettelse som kalles for kjernbibelen, og i den så er det som å lese Amplified på svensk, og den har også en god del, altså den er under oppbygging. Det betyr at den har ikke oversatt og er ikke ferdig med alle de gamle bøkene i Gamle Testamentet. Men ganske mye er ferdigstilt, og de jobber med saken underveis, og den heter altså kjernbibelen, altså K, altså denne A-en med disse her apostrofene på toppen. Hvis det er noen som har lyst til å få tilsendt den linken til å åpne den, for den er litt vanskelig å finne, synes jeg. Det var en som hjalp meg. Hvis det er noen som har lyst til å ta en titt på den, så det er en app. Og den er, som app så er den altså, da er alle disse her tilleggsinformasjon, det er skrivet, det er merket med blått, og det er litt lettere på en måte å skille ad. Ellers så har du i denne her YouVersion Bible, hvor du har alle disse bibeloversettelser, hvis du går på den svenske der, så vil du finne den der også, og det er alt bare i klamme, men ikke i blått. Så veldig, veldig, veldig artig å lese og grave litt der, og finne enda mer informasjon av folk som har vært og gravd før meg. Så jeg er alltid ute etter oversettelser og studiebibler, og sånn som har ekstra informasjon. Så akkurat mye av denne informasjonen hadde jeg fra før, og det bekreftet det jeg allerede hadde. Og noe av det har jeg fått lov til å si at, oi, wow, er det sånn det henger ihop? Så nå har du liksom fått litt sånn ekstra sånn, ja, det hender innimellom at jeg har lyst til å dele litt sånn, litt dypere, ikke bare, ja, det er fint vær i dag. Men hvis du synes dette var interessant, delbart og så videre sånn, så del gjerne med de du har rundt deg. Og om du ser på dette på en helt annen dag, det er jo helt topp. Noen ganger så må man kanskje se på det flere ganger, for tenk, hva var det du egentlig sa? Og tilgi meg hvis jeg har sagt noe som er uklart, eller som du tenker at dette er feil. Jeg tror ikke, etter å ha sjekket disse kildene, så tror jeg det at jeg er inne på ganske trygg grunn i forhold til den researchen som jeg har gjort. Men Jesus, han liker også det enkle. Og det utrolig vakre og enkle var det at det han valgte som sitt første sted til å komme med mirakel, det var å velsigne ekteskapet. Og kan hende da, mange ganger så tenker man at det er mye gammel vin i et ekteskap. Jesus kan gi ny vin i ekteskapet også. Og gjenopprette. Men det han sier deg, gjør det. Søk Jesus om råd, uansett. Ikke fortell ham hvordan han skal gjøre ting, men la ham få lov å gjøre ting på sin måte.
så har du miraklet ditt plutselig. Og det er ikke sikkert alltid at det handler om vin, men det handler kanskje om det at han gir deg noe som er bedre enn det du trodde og tørte å be om i det hele tatt. Yes! Ja, jeg har pratet snart i en halvtime. Stemmen har holdt. Takk og lov for det. Jeg skal rase ut i dagen min. Har du noen kommentarer eller hva som helst, så er det kjempespennende. Jeg skal ta og se på kommentarene etterpå. Hvor finner du meg videre? Ja, jeg skal jo litt hit og dit, så du får ta en titt på reiselista mi. Jeg har må oppdatere, merker jeg, et par. Jeg skal til Storstua i november og i desember, er det? Ja, jeg skal i hvert fall, jeg skal oppdatere kalenderen min, solfridjepsen.no. Walking with Jesus, der prøver jeg å ha oppdatert reiseliste så langt som jeg klarer, så langt som jeg rekker. Og så håper jeg vi ses et eller annet sted i en eller annen sving. Og så må du ha en utrolig god onsdag, for det har jeg tenkt å ha. Og så ses vi forhåpentligvis neste onsdag, eller på hvor er jeg da? Jeg var litt usikker på hvor jeg er henne da. Nei, jeg tror jeg er hjemme. Ja, jeg tror jeg er hjemme neste onsdag. Men da ses vi et eller annet sted på fart. Kanskje ute, kanskje inne. Nå var det fra kontoret, men del gjerne hvis dette var delbart. Ok, vi snakkes. Ha det!